God morgen! Jeg har ordnet håret og kledd meg, og er nå egentlig klar for å redigere vloggen fra i går, for det gjorde jeg ikke i går, fordi jeg sovnet på sofaen igjen. Det har blitt en sånn vanlig sak, noe som egentlig ikke er så veldig bra. Eller, det spiller jo egentlig ikke noen rolle heller. Jeg har nettopp tatt det igjennom morgenrutinen min på Insta-stories, Facebook-stories til Norway Twins, heter det, Facebook Stories, ja, og Gobi, så jeg tenkte jeg skulle kjapt vise dere produktene jeg har brukt her også. Jeg startet med litt Schwarzkopf Got To Be Fresh It Up Dry Shampoo, fordi at jeg skal dusje senere i dag, så i dag så bare sprayer jeg litt sånn i håret. Så på ansiktet så begynte jeg med den her. Den her fant jeg i skuffen i går. Det er ikke helt det samme serumet som jeg brukte før, men det er fra Yves Rocher det her også, og det er et sånn hydrating serum, så jeg prøver, tester ut det her for å se hvordan jeg liker det. Og så har jeg da brukt The Body Shop Vitamin E Aqua Boost Sorbet-kremen min. Jeg har brukt den her, som er i samme serien til det andre serumet, som er en sånn hydrating under eye gel, som er veldig kjølende, så den var veldig god. Så har jeg brukt Rexona deodoranten min, jeg har brukt Labello leppomaden, jeg har på meg Le de Rose parfymen min, jeg sier jo det så merkelig, men ok. Og så helt til slutt Yves Rocher håndkremen min. Så litt av et styr man går gjennom, og jeg synes jeg ser helt lik ut. Men, yeah, yeah. Da skal jeg gå og redigere vloggen i hvert fall. Jeg skal til Pia og holde på å si redigere vloggen, men spise frokost i dag. Så jeg har ikke tenkt å spise noe her hjemme, men jeg er ganske sulten. Men det jeg har tenkt å gjøre, er at jeg har tenkt å fylle opp smart waterflaska mi, og så skal jeg ha opp i litt sitrondråper, og så skal jeg få drikke i en sånn flaske før jeg drar. Det er jo 600 ml, så det er ikke gærent det, hvis jeg klarer å få i meg det. En annen ting er jo det at vann med sitronvann, da, har jeg hørt og lært at kan sette i gang liksom forbrenninga, alt det er på sitt. Hva heter det? Jeg husker ikke. Ja, jeg tror det er forbrenninga. Ikke ta meg på det, undersøk heller selv. I hvert fall, jeg skal prøve å få meg det. Bare fordi at jeg drikker ikke nok vann. Og det er liksom sånn, jeg merker også... Skal slå av den så ikke det blir svart. Jeg merker også det at på huden min, liksom, hvis dere ser her, så har jeg fått en del kviser og sånn, noe som er helt normalt, så det er ikke det at jeg stresser over det, men hvis man drikker mer vann, så har jo det noe å si på huden, det har jeg jo lest flere steder og hørt og sånn, at liksom det kan hjelpe på huden og sånne ting, så da får vi prøve å gjøre det da, ikke det at det gjør meg noe å ha kviser liksom, jeg vet at det å ha kviser, det er en naturlig del av livet, så jeg stresser ikke over det, men vann har jo sånn, ja. Vann er jo bra for deg uansett hvordan man ser på det, så da får vi gjøre det. Har vi noen dråper oppe her? Oi, sånn. Det holder sikkert. Da produseres vloggen, og jeg er halvveis ned i vannflaska mi, så det er fint. Jeg er hjemme igjen fra å ha kjørt Pia på jobb, og driver nå og skal bake kake. Jeg baker sjokoladekaka nå, som jeg skal ha med på jobben senere i dag. Fordi at den må jo være helt kald når jeg skal ha på glasuren. Så baker jeg nå, sånn at det er gjort, og så lager jeg hele glasuren litt nærmere når jeg skal reise. Så da er det bare om å gjøre å finne fram det jeg trenger. Jeg holder på å smelte smør. Der, det var ikke så lett å treffe. For det er ganske mye smør som skal smeltes, pluss at det her er langpanne sjokoladekake. Så det er mye smør som skal smeltes, men det skal jo også avkjøles før jeg tar det opp i røra, så derfor så gjør jeg det nå. Jeg har også satt ovnen på oppvarming til 200 grader.
Så nå skal jeg finne fram resten av det jeg trenger. Jeg bruker en oppskrift som jeg fant på Trines matblogg. Jeg kan godt linke den under her. Hvis dere har lyst til å lage den en gang, dere også. Her har vi det vi trenger. 4,5 dl laktosefri melk, eller melk da, men jeg bruker jo laktosefritt. Så 4,5 dl laktosefri melk. 2 spiseskjer vaniljesukker, 2 spiseskjer bakepulver og 5 spiseskjer med kakaopulver. 600 gram mel, 500 gram sukker, og så trenger vi også 6 egg. Som jeg skal knekke oppi her, sånn at jeg passer på at jeg ikke får noe eggeskall oppi. Så skal vi vispe egg og sukker til eggedosis. Imens melka mi avkjøles helt, han er nå på ca. 50 grader. Jeg vil i hvert fall ha ned til fingervarme. Så tenkte jeg skulle vise dere noe jeg fikk i posten i dag. De her har jeg kjøpt på eBay. Det er bare sånne små ziplock-poser i litt forskjellige størrelser. Fordi at de her bruker jeg for eksempel når jeg pakker lunsjen til Petter hvis han skal ha noen nøtter og sånn med seg. Så er det ikke alltid jeg kjøper porsjonsposer med nøtter. Det kan hende jeg kjøper blant annet den store nøttemiksen til First Price. Og da bruker jeg de her til å på en måte porsjonere ut det han skal ha med seg. Og de her er såpass greie at hvis ikke Petter glemmer å ta dem med meg hjem. Hvis ikke Petter glemmer å ta dem med seg hjem, så kan jeg bruke dem flere dager. Og det er fint. Og da var kaka i ovnen. Han så veldig bra ut. Det blir en stor kake, men det er bra for vi er mange mennesker som skal på møte i dag. Jeg har også klart å søle på genseren min. Fordi at når jeg skulle helle røra av bollen, så er bollen såpass stor at jeg holdt den liksom helt inntil meg for å liksom helle det ut. Og da skjer sånn som det her. Men ja, sånn er det. Så nå skal jeg bare få rydde opp oppvaska og sånn. Så er jeg ferdig med å bake kaka, i hvert fall så må jeg bare lage smørkene eller sjokoladekremen etterpå. Her er lunsjen til Petter i morgen. Propud med sjokolade, cherrytomater, noen sånne salami-chips, 2 skiver med roastbiff, og så 3 av disse små eggemuffinsene. Det her er jo ikke bare lunsjen alt her, så det her er jo måltid han spiser både til frokost og så litt sånn mellommåltid og lunsjen sin. Så derfor så får han litt sånn forskjellig. Kaka stod inne i 25,5 minutter og ser veldig god og saftig ut. Jeg har også tatt opp edamamebønner som bare skal få lov til å tine, for vi skal ha Petter skal lage noe sånn kinesisk svin, altså svinekjøtt, svinestrimler på noe kinesisk vis. Kanskje det blir noe sånn sursøtt greier eller noe sånt. Men vi ville i hvert fall ha edamamebønner til, for altså jeg har fått helt illa, jeg synes det er så godt. Jeg kunne spist det til alle måltider. Her er middagen Petter har lagd. Kinesisk svinekjøtt med gulrøtter, løk og edamamebønner. Det lukter fantastisk godt. Da er sjokoladekremen ferdig også. Så om en halvtimes tid så skal jeg ta den over på kaka og så pynte den ferdig. Da er kaka klar. Jeg har bare strødd litt kokos og litt kakestrø, eller sånn strøssel over. Bare for å pynte den opp litt. Så får vi håpe at den her faller i smak hos de på jobben. Jeg er ferdig på jobb, og dette er ikke en flatterende vinkel i det hele tatt. Men jeg har nødt til å fikse refleksen min. Guro er jo på personalmøte i dag, og så skal hun ta, så skal jeg sitte på med henne hjem, så jeg skal møte henne bort på meny, så jeg sitter her og venter litt, selv om jeg har faktisk brukt litt lengre tid enn normalt på å bli ferdig her i dag også, så jeg har egentlig ikke ventet så veldig lenge. Men jeg må ordne i stand refleksen min før jeg går ut. Jeg har sånn refleksbånd på jakka, og så har jeg også kjøpt meg en annen refleks som jeg driver og ordner i stand nå, som jeg kjøpte bare fordi at den minte meg om bamsen som jeg hadde når jeg var liten, for egentlig så er det jo sånn til unger. Men det spiller ikke noe. Fester den her oppe, for da kan jeg bare putte den i den lomma når jeg ikke skal bruke den. Hvis den ligger i de andre lommene, så er det så lett at han blir ødelagt og detter av og sånne ting. Så da fester vi den her, og så er vi klare til å gå. Ta med søpla mi. Nå
Er vi klare til å gå? Da er jeg ferdig på møte, og jeg kjørte Pia hjem fra jobb. For vi var ferdig sånn cirka likt i hvert fall. Ja, jeg måtte så... bare, men det var, jeg fikk ikke låst butikken, eller stengt, liksom låst døra i dag før 7:55. Nei. Så jeg satt egentlig ikke så veldig lenge og ventet på jobben, for jeg måtte gå bort til deg. Nei, det er kjekt. Men vi har en bursdag i morgen. Ingrid har bursdag. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen! Woop woop! Og nå skal jeg hjem. Og jeg skal hjem. Ja. Og redigere video. Ah. Yes, da ses vi i morgen da. Det gjør vi. Yes. Ha det. Ha det. Jeg ble litt lat når det gjelder middagen i dag. Jeg hadde egentlig tenkt å lage meg den der thai-gryta som jeg synes er så god ute, som jeg har kjøpt med sånne poser av. Men siden jeg må redigere en video, og klokka er allerede 9, så fant jeg at jeg orker ikke å begynne å lage noe middag nå, som tar så lang tid. Så siden jeg var innom en ny, så visste jeg det at de har sånne ferdigpakka middager som heter Heat and Eat, laget av oss, nytes av deg. Catchy. Jeg kjøpte bare biff stroganoff, de har masse forskjellige, men det var den her jeg syntes så best ut, og da skal den bare 4 minutter i mikrobølgeovnen, og hvis du skal ta den i stekeovnen, så må du ta den over i en ildfast form, men jeg har jo mikro, så jeg bruker jo det, så da tar jeg det til middag i dag i stedet, for da går jeg litt kjappere da. Jeg er litt lat, jeg blir fort lat når jeg jobber kvelden, fordi at når jeg kommer hjem da, så har jeg bare lyst til å sette meg ned og slappe av. Maten er ferdig. Det blir fryktelig varmt etter 4 minutter i mikroen, jeg bare sier det. Den potetstappa var god. Og så smaker vi på selve stroganoffen før jeg blander. Jeg har ikke lyst til å brenne meg. Dette var veldig godt. Nå er jeg ikke så irritert på meg selv at jeg er lat heller. Nå som jeg bare skal sitte og redigere videoen til i morgen resten av kvelden, pluss se på litt YouTube, så sier jeg natta, for Guro ville at jeg skulle avslutte rundt klokka 10, og klokka er 9:55. Så jeg er litt sent ute, men det får gå. Tusen takk for i dag, vi ses i morgen, og så snakkes vi.